livet min som tiden flyr. Nå det tid for eventyr. Og Mumisniff og alle vennene. Ja, dette blir nok spennende. Her kommer Mumin. Her kommer Mumin. Så han her på ny igjen. Vårt Mumitroll alles venn. Med hale kort og med nese stor. Det beste troll som finns på jord. Ja, det Mumin. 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 Pa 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 pa. I Mummidalen det vanligvis helt perfekt temperatur, men av og til kan det bli litt for varmt. Vent på meg! Skal vi dykke? Så dere trodde dere kunne gå noe sted uten meg? Hei, så du fant lappen vi la igjen til deg. Hvorfor sa dere ikke fra at dere hadde tenkt å dra på stranden i dag? Jeg har gått glipp av en hel time. Det var Mumipappa som helt plutselig bestemte at han måtte ned til sjøen. Hvorfor kan du ikke planlegge på forhånd? Da jeg satt meg for å skrive i dag, fikk jeg ikke et ord ned på papiret. Og det eneste som hjelper da, en deilig dag nede ved sjøen. Når jeg hører bølgene slå mot stranden, og når jeg ser utover det uendelige havet, da har jeg fred i sjelen, og jeg minnes min ungdoms mange reiser på alle verdens hav. Fortell resten av den historien du begynte på, da. Ja, hvis du vil, så. Ja, det så morsomt å prøve å finne ut hva som sant og hva du dikter opp. Maken til frekkhet, selvsagt det sant. Mener du at alt du fortalt sant? Ja, bortsett fra noen ubetydelige detaljer. Fortell det, er du snill. Å, ja! Er det greit at jeg også slår meg ned? Ja, hvis dere insisterer. Hurra! Du får fortelle da, selv om det ikke noen som ligner på meg i historien din. Det dukker opp en som ligner på deg også. Og? Ja, det var morgenen etter at jeg uten å vite det hadde reddet bestyrinnen på barnhjemmet fra Hufsa. Langt på dag. Opp, opp, opp! Maken til syvsovere. Se å komme dere opp med en gang. Ja da, ikke bråk sånn. Heretter kommer alt til å gå meget bedre ombord, for da skal jeg ta kommandoen. Og det første dere må gjøre er å skrubbe og vaske overalt. Og når dere ferdig med å vaske skipet, er det deres egne klær som står for tur. Det forstått? Renslighet en dyd, i likhet med punktlighet og flid. Så når dere trenger å hvile kroppen, skal dere alltid huske å pugge gangetabellen. Vi har da ikke gitt kommandoen til deg? Hør nå her. Unnskyld? Det meg du snakker til? Dekket ombord på et skip må ha et beskyttende oljelag. Nei, maken til frekket! Svarer du også nå, unge mann? Tenk at jeg skal i alle fall aldri gjøre noe så dumt igjen som å redde noen før jeg helt sikker på hvem det er. Se der! Og hvis dere ikke forstår det, så vet dere ikke deres eget beste. Nappetasser! Oi! Nappetasser? Ja, i hopetall! Hva? Kom her med en gang! Jeg ikke ferdig! Kom her, sier jeg! Hva det dere skal nå da? Kom ned med en eneste gang! Dere slipper ikke unna så lett! Vi skal skrubbe dekk og vaske tøy og pugge gangetabeller! Hva dette for noen ekle kryp? Vekk med dere! Gå vekk, sier jeg! Nummer 13, hjelp meg! Hva dere tillater dere? Ikke ta på meg med de skitt
sett meg ned med en eneste gang. Jeg forlanger en uforbeholden unnskyldning. Dette er virkelig det verste jeg har opplevd. Jeg er bestyrerinne, er dere klar over det? Dette er en aldeles uakseptabel oppførsel. Det går bare ikke an. Nå, Mummi, skal du ikke redde henne? Nei, det kommer en stund da hver og en må møte sin egen skjebne. Ja, absolutt. Men jeg synes nok at noen kanskje burde redde de stakkars nappetassene. Ærlig talt, hvordan klarer du å sove blant alt det skrotet der? Dette er mine mest dyrebare eiendeler. Å, bare jeg hadde en madrass. Det er så hardt å ligge rett på dekk. Fredriksen, hvorfor har du mast på skipet når du ikke har noe seil? Jeg synes nesten at et ordentlig skip må ha en mast. Men mitt neste prosjekt er å lage et amfibium. Et amfibium? Hva er et amfibium egentlig? Jo, det er et fartøy som kan gå til lands og til vanns, og i lufta med. Så du er en ordentlig oppfinner du da? Både oppdager og oppfinner? Ja, og begge deler er like spennende. Oi, det er så rart. Fjomsedyret, du må våkne. Ja, hva er det? Men jeg ser ingenting. Hva er det merkelig? Fredriksen, det er noe rart fremme i baugen. Hva? Men i all verden. Hva er det for noe? Det ser ut som en liten sky. En sky? Så deilig. Nå fikk jeg meg en myk madrass. Kanskje det var en sånn sky som de som kom ut av trollmanns hatt? Nei, ikke gjør det. Det er ikke sikkert at skyen tåler at du hopper og spretter sånn. Vær forsiktig nå da. Ja, ta det med ro, fjomsedyret. Det er kjempemorsomt. Kom da. Vil du ikke prøve noe av seg? Hva var det jeg sa, Mummi? Hvorfor har skipet begynt å rulle sånn da? Se der! Dette ser ikke bra ut. Det trekker visst opp til et kraftig uvær. Hva? Kanskje nappetassen og den hvite skyen prøver å flykte fra uværet? Vi må forberede oss på det verste. Nå tåler snart ikke maskinen mer. Over bølgene. Mummi, se på masten. Kom og se. Skyen er blitt til et seil. Hva sier du? Noe så merkelig. Hvordan har dette skjedd? Nå har du fått deg et skip som kan fly, Fredriksen. Jammen er jeg det. Det er jo fantastisk. Så fint der. Skyen begynner å revne. Ja, men den varte akkurat lenge nok til å frakte oss trygt vekk fra uværet. Vi kan vente oss en hard landing. Alle mann på post. Hallo, kom hit og se.
Det er en øy. Vi må gjøre vårt beste for ikke å krasjlande. Bli med opp på broen. Vi kommer til å krasje. Bare hold dere godt fast, alle sammen. Nå lander vi snart. Vi kom oss da ned på bakken til slutt. Kom ned nå da. Det er ikke noe å være redd for. Lover dere å ta meg imot? Ja da, bare kom igjen. Det gikk jo strålende. Men tenk om noen stjeler blikkboksen min mens jeg er borte. Hvem ville vel stjele den? Det er i alle fall tydelig at det bor noen her på øya. De har jo satt spor etter seg overalt. Hva skal de med alle de steingjerne, tro? Tja, vi får vel gå og se om vi finner noen vi kan spørre. Og så møtte vi en jente som lignet akkurat på deg, My. Lignet hun på meg? Hallo, er det noen hjemme her? Nei, her er det ingen. Hæ? Det var rart. Hvordan kan noen svare hvis det ikke er noen hjemme? Gå deres vei. Jeg har ikke lov å lukke opp når mamma ikke er hjemme. Men nå har du jo allerede lukket opp. Jeg heter Fredriksen, og hvem er du? Jeg er Mimlens datter. Den lille jenta var faktisk moren din, My. Så det var ikke rart at hun lignet på deg. Og hvor er så moren din i dag da? Hun er i selskap hos kongen. Har dere konge her på øya? Hvorfor tok hun deg ikke med når hun skulle i selskap? Det er fordi jeg er slem. Hva er det du gjør som er så slemt da? Jeg pleier å lyve. Sånn som da du sa at det ikke var noen hjemme her? Ja, akkurat blant annet sånn som det. Kanskje vi kunne gå i kongens selskap sammen? Å ja, jeg har aldri vært i selskap hos en konge før. Men hva kommer moren din til å si? Og ikke tenk på det. Hun husker helt sikkert ikke at hun ga meg husarrest i dag. Hun pleier nemlig å glemme alt hun sier med en gang. Tror dere hun lyver nå igjen? Hva synes du vi skal gjøre? Jeg sier ikke nei takk til å gå i selskap hos en konge. Tror du det er mulig å få hilse på kongen personlig? Ja visst. Hjelpe meg, jeg vet jo ikke hva man skal si når man hilser på en konge. Hvordan er kongen? Er han snill? Å, han er bare en veldig gammel mann med masse rynker. Å, det er ikke sånn jeg forestiller meg en konge. Husk at du ikke kan stole på et ord av det hun sier. Ja, nå er vi ved inngangen. Hva står det på den tavlen som henger der oppe? Alle er hjertelig velkomne til den store feiringen av kongens 100-årsdag. Dette er et overraskelseselskap, så ikke bli redd om det skjer noe uventet. Overraskelse? Åh, hva tror du de mener med at man ikke skal være redd? Vet ikke, men det blir sikkert gøy. Det er mange gjester som aldri har kommet tilbake fra selskapet her. Hørte du det, Mummi? Du sa jo selv at hun ikke var til å stole på. Jo, men likevel... En kjempeedderkopp! Vi må komme oss vekk! Nei, vent litt! Aha, ja! Det var det jeg tenkte meg. Dette er ikke noen edderkopp. Hva? Den er laget av stål med lommelykter til øynene. Litt av en overraskelse, hva?
Hvem var det som sa det? Hva er det dere somler med? Kom da, herfra må vi dra med båt. Jeg lurer på hvem det var som snakket. Dere må padle veldig forsiktig så ikke vi kantrer. Her hjelper det nok ikke noe særlig å være forsiktige. Hva? Kommer det til å skje noe? Fontener! Nå ble dere nok våte, tenker jeg. Der var den stemmen igjen. Hvem er du? Svar! Det er jammen lang vei til dette selskapet. En ny overraskelse. En mekanisk okse. De tror hvis de kan greie å skremme oss med hva som helst, de tullingene. Hvem er vel redd for en liten mekanisk okse? Dette er jo bare pappmasje. Nå må dere skynde dere, dere er snart fremme. Nå er det slutt på alt som er skummelt. Nå skal straks morra begynne. Stemmen kom ut av det hornet der. Det er en høyttaler. Høyttaler? Her var det folksomt. Ja, dette er virkelig et stort selskap. Hei, skal det være litt pai? Ja, takk. Og et lite glass juice, kanskje. Og gjerne det. Nå, lille frøken, si meg, har du funnet moren din ennå? Hun sitter der. Det er hun, store runde med håret satt opp i en topp, akkurat sånn som jeg har. Og den gamle mannen med krone da, er det kongen? Ja, det er han. Han ser ikke kongelig ut. Han virker ikke alvorlig nok. Han må vi passe oss for. Gi dere da, det er ingen som er redde for kongen, vel? Mamma! Er det deg, jenta mi? Jeg har fått noen nye venner. Det var da en underlig flokk. God dag, deres majestet. Og gratulerer hjerteligst med dagen. Vi er kommet helt fra den andre siden av havet. Mitt navn er Fredriksen, og dette er... Ja, det er Mummi, sier jeg. Og han ved siden av er jukseren. Og det der må vel være fjomsedyret. Den stemmen. Jeg har fulgt ferden deres gjennom teleskopet mitt. Og det har min sannheten vært både interessant og underholdende. Men nok om det. Jeg finner dere i høyeste grad verdige som borgere av mitt rike. Og derfor skal dere ved et kongelig dekret få tillatelse til å bosette dere her på øya. Det er en stor ære, men... Fredriksen, jeg har allerede gitt ordre om at skipet ditt skal flyttes hit. Hva? Havsorkestret? Ja, visst. Jeg vil nemlig at du skal bo her og finne opp ting til overraskelsesparken min. Fantastisk. Men Fredriksen, hva med eventyret vårt da? Vi kan dra ut på nye eventyr en annen gang. Nå har jeg endelig sjansen til å bygge amfibiet mitt. Dere andre skal få slå dere ned og bygge hus akkurat hvor dere vil her på øya. Kan vi bygge oss hus? Ja, visst høres det ikke fint ut. Vel, mitt folk, da kan festen begynne. La oss more oss kongelig. Hurra!
brukte julkassen fra havsorkestret som grunnmur og bygde meg et hus ute i havgapet. Og der bodde jeg helt alene. Og hvordan gikk det med fjomsedyret? Og han fortsatte å bo i blikkboksen sin, selvsagt. Bygde jokseren seg hus også? Nei, han foretrakk å bo i telt. Men hvordan gikk det egentlig med deg videre, pappa? Ja, kongen hadde jo tatt både skipet og kapteinen vår, så jeg hadde faktisk ikke noe valg. Jeg måtte nok pent være der jeg var, jeg. Så kjedelig! Det er ikke så veldig spennende å høre om at du bor i et hus. Ikke spennende? Dere har jo sittet måpen og hørt på meg. Det var spennende frem til nå, men resten høres veldig kjedelig ut. Men det var nok ikke noe alminnelig kjedelig hus jeg bodde i, for det var hjemsøkt av spøkelser. Er det sant? Fortell da vel! Jeg vet ikke om jeg vil høre om det. Det får bli en annen gang. Hva? Du kan ikke gi det nå! Jo, visst kan jeg det, men nå skal jeg ta med en velfortjent liten blunn. Og dermed måtte Mummi og de andre vente på å få høre mer om det hjemsøkte huset. Mummipappa visste nemlig akkurat hvordan man skulle holde sitt publikum i åndeløs spenning. Hvem gjemmer seg inne i magiske hatter? Jo, Mummi! Hvem møter de merkeligste små hattifnatter? Jo, Mummi! Og mamman og pappan og Mummrik og My, de tar deg med ut på en eventyrsky. Med Mummi, med Mummi. Nå har vi nått slutten, her er sluttrudelutten. Og Mummi, men hold på humøret, snart får du mer høre. Og Mummi, vi sier adjø helt til neste gang, og avslutter nå med vår mumitrollsang. Og Mummi.